Hei! Mitt navn er Carl Richard, og jeg er en av de som skal følge dere gjennom denne serien om Microbit. Vi vil gjennom flere episoder se på mange av de spennende og kule tingene man kan bruke en Microbit til, og samtidig vise dere den programmeringen og elektronikken dere trenger for å kunne gjøre det samme. Vi vil se på hvordan du kan bruke Microbiten din som en innbruddsalarm, eller spille spill på den, men også hvordan du kan kommunisere mellom flere Microbit, eller kommunisere med telefonen din. Etter hvert vil vi også komme til roboter og andre kule ting. Det vil være en økende vanskelighetsgrad gjennom serien, men vi vil begynne veldig grunnleggende og jobbe oss gjennom de forskjellige tingene man trenger for å kunne gjøre det vi gjør. Men har dere spørsmål, kan dere selvsagt stille dem i kommentarfeltet eller sende melding til oss. Først kan vi se litt på hva Microbiten faktisk er. Jo, det er den her, og den er hjørnesteinen i et prosjekt startet av den britiske rikskringkastningen BBC med fokus på å lære interesserte mer om programmering og elektronikk. Dette er gjort i samarbeid med flere store elektronikk- og databedrifter, som Samsung og Microsoft, men også oss i Nordic Semiconductor. Det er vi som har levert selve hjernen i chipen, mikrokontrolleren. Det er den som sitter her oppe. Og dere lurer kanskje på hva en mikrokontroller er? Jo, det er en liten datamaskin, som er programmert til å gjennomføre relativt enkle oppgaver. Den er mye svakere enn telefonen din eller datamaskinen din, men samtidig så er den veldig god til å gjennomføre den oppgaven den har fått, og den bruker mye, mye mindre strøm. Vi finner mikrokontrollere overalt i dagens samfunn, for eksempel i trådløse muser, digitalklokker eller i mikrobølgeovnen din. Men nå skal vi se litt på hvordan vi bruker mikrobiten og kobler den til datamaskinen. For å komme i gang trenger du kun datamaskin, mikrobit og en micro-USB-kabel. Her er da mikrobiten. Vi ser i midten her en 5x5 LED-matrise med røde LED-lys, og samt to knapper A og B. Veldig behagelig å klikke på. Nederst her så har vi en linje med forskjellige pinner. Disse kan du bruke til å koble mikrobiten din til eksterne ting, som for eksempel en høyttaler eller en motor. På andre siden her så ser vi elektronikken bak mikrobiten. Her er det masse ting man ikke trenger å tenke så mye på, men det viktige her er hjernen, og det er prosessoren. Det er den som styrer alt som skjer i chipen på mikrokontrolleren vår. Videre nedover her så ser vi kompass, akselerometer, som er begge sensorer vi kan bruke for å se om vi kan peke mot nord, eller se om vi har bevegelse i mikrobiten. På toppen her har vi en micro-USB-inngang, det er den du bruker for å laste over informasjon fra datamaskinen din til mikrobiten, samt at den kan gjøre at mikrobiten får strøm. Så har vi en knapp som restarter det som ligger på mikrobiten, og vi har en batteritilkobling som gjør at mikrobiten kan drives uten strøm fra datamaskinen. Den kan kobles til med for eksempel en sånn batteripakke som det her. Og vi skal nå se hvordan man kobler mikrobiten til datamaskinen. Da trenger du en datamaskin. Sånn her. Og en micro-USB-kabel. Og da kobler man bare riktig vei, sånn, inn i datamaskinen. Og så tar du og kobler inn i mikrobiten. Da vil det starte opp et lite program, hvis det er første gang du kobler mikrobiten din, som har noen eksempler og noen små spill du kan prøve ut. Det er en morsom måte å se hva mikrobiten kan gjøre. Når man kobler mikrobiten til datamaskinen sin, så dukker den opp som en minnepinne. I denne ligger allerede informasjon om versjonen til mikrobit, og en lenke til hjemmesiden. Når vi lager et program til mikrobiten, så lager vi dette i et spesielt format som kalles hex. Og denne filen, hex-filen, kan vi bare kopiere over til denne minnepinnen vår, og så vil mikrobiten kunne kjøre programmet. Men først må vi jo lage et program, så da går vi på Microbit sin hjemmeside. Jeg kommer til å legge ved denne lenken i beskrivelsen. På Microbit sin hjemmeside så finner du masse ideer til hvordan du kan bruke mikrobiten din, og hvordan du kan lære deg å bruke den. Den finnes også på norsk om man ønsker det. Og jeg anbefaler å gå på Get Started hvis det er første gang du kommer dit. Men vi kommer til å gå på Start Coding, og her finner du alternativer til hvordan du kan programmere mikrobiten din. Det finnes apper til Android og iPhone. Disse lar deg programmere mikrobiten din trådløst gjennom blåtann, og kontrollere mikrobiten med telefonen, eller omvendt. Det finnes en Python-editor som bruker skriftspråket Python. Dette skal ikke vi gå innom nå, men vi skal bruke JavaScript-blokkeditoren. Dette er en editor som er veldig greit å starte med, fordi den gir veldig godt inntrykk av hvordan programmering fungerer, samtidig som man også kan se på tekstformatet til blokkene. Her finner du referanser til de forskjellige blokkene vi kommer til å bruke, og så finnes det også leksjoner som lærer deg å bruke selve blokkeditoren. Vi skal nå ta en kort titt på hvordan denne fungerer. Vi ser her at vi får mange forskjellige funksjoner.
Her har vi en forhåndsvisning av det som vil skje på mikrobiten, da med en mikrobit. Vi har prosjektene våre, og det de tingene vi har laget. Vi kan dele prosjektene våre. Vi kan velge å se på blokkene våre, eller så kan vi se på JavaScript-format. Det kan jeg vise dere etterpå. Du kan trykke her for å få en liten oppstartsveiledning, samt at du kan gå inn på hver enkelt blokk, hvis vi for eksempel drar inn ved startblokken her, og trykke på hjelp. Da vil du få en forklaring på den blokken. Her nede kan du gi programmet ditt navn, og du kan lagre programmet du har lagret. Så skal vi se litt på de forskjellige blokkene, samt området hvor du kan dra blokken inn. Dette er basisblokkene, som er enkle blokker som er lett å starte med, og du kan lage grunnleggende programmer. Her har du inndata. Dette er data du kan hente inn fra mikrobiten, for eksempel knappetrykk eller sensorinformasjon, sånn som de sensorene jeg snakket om i sted, akselerasjon eller kompassretning. Vi kan spille musikk med mikrobiten din. Da må du koble din høyttaler til disse pinnene her. Du kan styre skjermen, drive med blåtann eller radio. Og så er det en del funksjoner her som går på programmering. Disse kommer vi tilbake til om ikke veldig lenge i kurset. Til slutt så har du litt matematikk som gjør at du kan regne med mikrobiten og gjøre en del forskjellige operasjoner. Det er også mange andre spennende blokker du kan leke med. De kommer vi tilbake til senere, de fleste av dem. Men nå skal vi se litt på blokkene ved start og gjenta for alltid. Dette er de dere antageligvis kommer til å bruke mest. Ved start sier hva mikrobiten skal gjøre i det programmet starter. Så hvis vi tar en tekst, for eksempel «Hei», så vil den teksten vises en gang, og deretter så vil mikrobiten fortsette å gjøre noe annet hvis den har fått beskjed om det. Hvis vi nå drar denne teksten over i «Gjenta for alltid», det ser på siden her, nå skjer det ikke noe mer på mikrobiten, så vil denne teksten vises for alltid. Så lenge mikrobiten er på, så vil denne teksten rulle over skjermen. De fleste programmer vil kjøres her inne, for da kan du kjøre dette programmet for evig og alltid, slik at du alltid kan bruke mikrobiten din, i stedet for at den kjøres kun en gang. Det vi nå kan gjøre er å, i det mikrobiten starter, så skriver vi «Hei verden!» Og deretter så kan vi for eksempel vise et smilefjes. Da vil mikrobiten først vise teksten «Hei verden!» Og når den er ferdig med det, så vil den for alltid, mens den er på, vise ikonet smilefjes. Hvis vi nå går inn i denne JavaScript-editoren, så ser vi her at vi får en tekstversjon av de blokkene vi har lagt ut. Men nå skal vi se hvordan dette ser ut på mikrobiten. Da må vi laste ned og lagre programmet. Så vi lagrer. Og da finner du antageligvis nedlastet i mappen din. Du går til mappen hvor filen navner. Så tar du tak i filen og drar den over på mikrobiten din, eller kopierer. Så laster mikrobiten den filen over på seg selv, og voilà, da ligger programmet på mikrobiten. Og da ser vi at mikrobiten skriver «Hei verden!» og deretter vårt lille smilefjes. Hvis dere nå vil lære mer, så er det bare å abonnere på kanalen vår, for her kommer det masse flere videoer fra oss med interessante ting om mikrobit. Og om dere lurer på noe, så er det bare å spørre oss i kommentarfeltet, eller å bruke informasjonen jeg legger ved i beskrivelsen. På gjensyn!